Du har spilt mange roller opp gjennom din lange karriere, og hvilken rolle det som din favoritt, personlig? Jeg tror kanskje at det den rollen som på en måte den første karakteren jeg lagde, som Jan Tore fra Arendal, veldig komplett for meg. Den kan snakke om nesten hva som helst, og har en slags filosofi om hvordan livet skal være, og det ganske rikt. Jeg kunne skrevet en roman basert på han, mens Oslo-losen og Thomas André eller Døden på Oslo S-Lena, de mer pappfigurer. Så det min første karakter den som står meg nærmest, ja.